Hei, jeg heter Kai, og jeg jobber på Ville Vite, og i dag har jeg tenkt å vise deg min fremtidsrobot. En robot som kan gå tur med hunden. Først så tar jeg en melkekartong. Jeg har tenkt at det skal være en tunge som driver og slikker ned i melkeglaset. Nå lager jeg en sveiv som skal få armene til å bevege seg og tungen til å bevege seg. Så skal vi ta oss og prøve å få fiklet det på plass. Altså, ja, det gikk. Tid for å tusje tungen. God melk. Roboten jobber ikke gratis. For at roboten skal bevege seg, så skal jeg bruke en motor. Åh, den var vant. Da er det tid for å lage beina som skal løpe. Dette her er min fremtidsrobot. Hvordan ser din ut? Finn frem piperensere, papir, annet du måtte ha i huset, og bygg kartongen din om til en tøff fremtidsrobot.